En av de som har latt seg inspirere, er en av Knuts mange elever. Alexander Aga Rønstrand, som vi hørte spille her i stad. Han er etter hvert blitt en kjent og prisbelønt harringfelespiller. Men slik folkemusikken er grenseoverskridende i tid og rom, er det også sagt om Alexander at han nok er født 50 år for sent. Og mer moderne enn det går det ikke an å bli. Alexander skal nå få tas videre med inn i Harringfelas underfundige verden. Hører du meg? Ja. Kjære Dykker Majesteter. Olav H. Hauge sa en gang at i Granvin, da kan de bare to ting. Og det er å skjota og spille. Og Granvin har et ekstra spesielt bånd til Harringfelo. Vi har Harringfelo i vårt eget heradsvåpen. Og bygget blir i mange sammenhenger kallet for spelerhålo. En av de eldste spillmennene vi vet om var Anve i Prestgarden, som var født i 1729. Og kanskje lærte han slottene sine videre til Eirik Medås, som var født i 1769. Slottene til Eirik, de spiller med veldig mye den dag i dag, og det er slotter som er godt kjent utover grensene til Granvin òg. Det er typisk særegne Granvin-slotter, og til dømes Huldre-slottene, som Knut nå nettopp spilte så fint for oss, er etter Eirik. Han var en etterspurt spillemann, og enda til tidligere når Gude har målet et portrett av han. Videre har vi Otte Nilsson Haukanes, som rådmann nevnte tidligere. Han var født i 1788, og han lærte slottet av Eirik igjen. Han var fisker og spillemann, og han var også korporal i det vossiske kompani, og var grensevakt fra 1808 til 1814. Kongstunen, som jeg og Randvei spilte tidligere, er også etter ham. En læresvein av Otte Haukanes var Hans Selland, som var født i 1821. Han vokste opp i Granvin og flyttet senere til Voss, og på grunn av religiøse overbevisninger i familien, så måtte han legge felo opp til Granvin. Men han visste råd, så han reiste jevnlig ned til Granvin for å spille fela. Og vi har ingen med Vi får ofte høre at vi er litt treige og gjerne ikke spiller fort nok. Og da liker jeg ofte å sitere Hans Selland på noe han mente om spillet allerede i sin tid. Og da sa han da at når han skulle spille til dans, da spilte han Vossaslotta. Men hvis han skulle spille til folk som bare ville lytte til musikken, så spilte han Granvinslotta. Siverin Kjærland, født i 1867, var igjen en læresvein av Hans. Han har vært en veldig viktig brikke i mellom de eldre spillemennene i Granvin og dagens spillemenn, da han kanskje var litt ekstra opptatt av å bevare musikken sånn som han hadde lært den av de ulike spillemennene rundt omkring i Granvin. Og han lot Arne Bjørndal skrive ned en del av slottene på noter. Siverin var igjen far til Anders Kjærland, som kanskje er den mest kjente spillemannen i Granvin, født i 1900. Her i Bygdatunet har vi en bauta til minne om Anders, og vi har pokalene og premiene hans på utstilling her. Den kanskje viktigste læresveien til Anders satt, det er Knut Hamre, født 1952. Han har igjen vært læremesteren for meg og mine jevnaldringer, og soleis så har slottene vandret og blitt munnlig overlevert helt fra 1700 og fram til i dag. Hadde jeg vært født 50 år tidligere, så hadde ikke jeg fått den gleden av å lære seg Knut, og da ville jeg ikke vært foruten. Han har vært en spesielt god pedagog, og han har gjort en uvurderlig jobb med å videreføre tradisjonen og rekruttere nye folkemusikere, ikke bare i Granvin, men i hele Hardanger. Så jeg er særs ydmyk for å få være en del av en så lang tradisjonslina, og nå er jeg også heldig at jeg får lov til å ha egne elever, til det mest Nøringen-ungene som sang først her i dag. Og tradisjon da skaper identitet,
og identitet, det å skape trygghet og styrke. Og da er det utrolig moro å se at disse barna, de tar til seg helt ukritisk og gledelig den tradisjonen vi har. Og på den måten så tror jeg også at til tross for både fylkes- og kommunesammenslåinger, så kommer identiteten i Granvin med en sterk tradisjon i ryggen til å skape både trygghet og styrke i lang, lang tid fremover. Takk for meg.